Ella-festivalen. Går det bra, eller? Går det bra, eller? Ok, Hina, hva skjer nå? Yes, vår neste artist har bakgrunn fra den berbiske folkegruppen Tuareg. Hans sanger handler om kjærlighet, ensomhet, eksil og fred. Berbiske musikere, Arman visste dette, berbiske musikere var faktisk de første som tok i bruk autotune. Denne artisten viderefører bruken av autotune og kombinerer det med elgitar, trommemaskin, håndklapping og synthesizer. Den turnéen de på nå støttet av den norske ambassaden i Mali og utenriksdepartementet i Norge. Så mine damer og herrer, ta vel imot Kader Tehrani! Kom igjen! Bonsoir. Hi. Hi. Hi, everybody. Drawahi. تكون الدنيا آيت ما استندرت أنا منك تراوهي تكون الدنيا آيت ما استندرت أنا منك Daka din, anayet ma.